I oktober 2018 forsvant Anne-Elisabeth Hagen fra hjemmet sitt i Lørenskog. Det er stilt krav om løsepenger i saken, og politiet frykter at hun har blitt kidnappet. Øst politidistrikt har i gang satt en omfattende og bred etterforskning. Vi står ovenfor en svært alvorlig sak og en svært krevende sak. Den 68 år gamle kvinnen er gift med kraft- og eiendomsmilliardær Tom Hagen, en mann som har tjent 1 milliard de siste 11 årene. Tom Hagen har plass 172 på kapitalsliste over Norges 400 rikeste. Her står han oppført med en formue på over 884 millioner kroner. Samtidig anslår Finansbladet at hans nettoformue i 2018 var 1,7 milliarder kroner. På tross av rikdommen har paret holdt en lav profil i offentligheten. Hagen har sjeldent uttalt seg i mediene, selv om lokalpressen i Romerike har omtalt ham jevnlig de senere årene. Det jeg har vært opptatt av gjennom 40 års arbeid er å skape meg en trygg arbeidsplass, uttalte 68-åringen til Romerikets Blad i 2008. Men hvor kommer denne rikdommen fra? Ifølge Aftenposten er Hagen utdannet ingeniør, og på 90-tallet var han aktiv innen hytteutvikling på Kvitfjell, og senere skal han ha blitt vinteridyllens største hytteutbygger. Senere har Hagens eiendomsselskap blant annet stått for at både Posten og Coca-Cola etablerte seg på Lørenskog. Dette selskapet, Tom Hagen Eiendom, hadde i 2017 et driftsresultat på over 41 millioner kroner. Det meste av Hagens formue kommer fra selskapet Elkraft AS. Konsernet handler med elektrisitet i det skandinaviske bedriftsmarkedet, og hvor Hagen har en aksjeandel på 70%. Og i 2017 omsatte strømkonsernet for 2,3 milliarder kroner ifølge Dagens Næringsliv. I flere av Tom Hagens selskaper har kona Anne-Elisabeth vært styremedlem. Blant annet selskapet han eier mesteparten av sine verdier gjennom Holding. Der var kona registrert som varamedlem frem til i fjor.